Jeg har fått min utgjerning av kapittel 20. Reiser gjennom Makedonia, Hellas og Asia. Da oppstyret hadde lagt seg, kalte Paulus disiplene til seg og oppmuntret de. Så tok han farvel og dro av sted for å reise til Makedonia. Etter at han hadde reist gjennom disse områdene og hadde funnet brødrene med mange ord, kom han til Hellas. Da ble han i 3 måneder. Da han var i ferd med å seile av sted til Syria, da gjorde han planer mot han. Derfor bestemte han seg for å dra tilbake gjennom Makedonia. Han hadde da fulgt til Asia av Sopater, sønn av Pyrrhus fra Berøa, og av Aristarchus og Secundus fra Thessalonika, og av Gaius fra Derbe, og Timoteus, og Tychicus, og Trofimus fra Asia. Disse dro i farveien og ventet på oss i Troas. Men vi seilte ut fra Filippi etter det utgjørende brøddager og kom til de i Troas 5 dager senere. Da ble vi i Suda. På den første dagen kom i uka var vi samlet for å bryde brødet. Paulus holdt da samtaler med de, for han skulle fare derfra neste dag. Han dro av ut til din tale like til midnatt. Det var mange lamper i salen ovenpå hvor vi var samlet. Men en ung mann med navnet Eutychus satt i vinduet da Paulus talte så lenge, falt han i dyp søvn, og i søvnet styrtet han ut og falt ned fra 3. etasje og ble tatt opp død. Men Paulus gikk ned og kastet seg over han, og da han hadde omfavnet han, sa han: «Vær ikke urolig for hans gjeld, er i han.» Så gikk han opp igjen og brøt brødet og spiste. Og etter at han hadde talt lenge med de, gikk like til daggry, dro han av sted. Det første da gutten med seg i livet og var mye trøstet. I milet farvel med de eldste i Efesos. Vi hadde i forveien gått ombord i skipet og seilte til Assos. Der skulle vi til ta Paulus ombord. Slik hadde han bestemt det, for han ville seg selv gå dit til fots. Da han møtte oss i Assos, tok vi han med ombord og kom til Mytilene. Derfor seilte vi så videre og kom neste dag rett ut for Kios. Da netto seilte vi innom Samos og la over i Trogilium. Den forfølgende dagen kom vi så til Milet. For Paulus hadde bestemt seg for å seile forbi Efesos, da han ikke skulle bli oppholdt i Asia. For han skyndte seg for å nå frem til Jerusalem, før til pinsedagen, om det var mulig for han. Fra Milet sendte han da bud til Efesos og kalte til seg menighetens eldste. Da de var kommet, sa han til dem: «Dere vet hvordan mine ferd blant dere var helt siden fra den første dagen jeg kom til Asia. Jeg kjente Herren med all ydmykhet og under tårer og prøvelser og som kom over meg ved å gjøre denne onde planer. Jeg holdt ikke tilbake noe av det som kunne være til gagn for dere, men forkynte dere det og lærte dere det offentlige og i husene. Jeg er vitne både på jøder og på grekere om omvendelsen til Gud og troen på vår Herre Jesus Kristus. Og se, bundet av ånden drar jeg til nå til Jerusalem, og vi vet ikke hva som skal møte meg der. Jeg vet bare det at den hellige ånden i by etter by vitner på meg og sier at lenker og trengsler venter meg.
men for meg selv akter jeg ikke livet mitt et ord verd, når jeg bare kan fullende mitt løp, den tjenesten som jeg fikk av Herren Jesus og vitne om Guds nådes evangelium. Og se, nå vet jeg at dere aldri mer skal se mitt ansikt. Alle dere som jeg gikk omkring iblant og forkynte riket. Derfor vitner jeg på dere på denne dagen at jeg, på denne dagen at jeg er redd for alles blod. For jeg har ikke holdt noe tilbake, men jeg har forkynt dere hele Guds råd. Så gi da akt på dere selv, på hele jorda, hvor jorden som Den hellige ånd har satt dere som tilsynsmann for at dere skulle vokte Guds menighet, som han vant med sitt eget blod. Jeg vet at dere etter min bortgang skal det komme gulver innblant dere som ikke skåner jorden. Ja, blant dere selv skal det fremstå menn som fører falske taler for å lokke disiplene etter seg. Våk derfor og husk at jeg i 3 år satt natt og dag, ikke holdt opp med å formane hver eneste en av deres tårer. Og nå overgir jeg dere til Gud og hans nåde og ord, som er mektig til å oppbygge dere og gi dere arv sammen med alle som, de som er blitt helliget. Jeg har ikke traktet etter sølv eller gull, eller klar fra noen. Dere vet at selv at det jeg og de som var med meg trengte, det har disse hedene arbeidet for. På alle måter har jeg vist dere at slik bør vi arbeide. For vi må ta oss av de svage, for vi minnes de ordene Herren Jesus selv sa. Det er saligere å gi enn å ta imot. Da han hadde sagt dette, bøyde han kne og ba sammen med de og alle. Da brast det alle i sterke gråt. De hadde falt Paulus om halsen og kysset han gang etter gang. Men sørget de over det han hadde sagt, at de aldri mer skulle se på se hans ansikt. Så fulgte han de ham til Tiber. Amen. Thank you.